suger inntrykk som en maursluker, pulp, kultur. Alle inntrykk, gode og gudjammer dårlige. Strekker flaskehalsen, og ut av det baktalte øret kommer dette. Skal jeg fylle arket fra den ene enden til den andre? Skal jeg fylle det med enderim? Skal det rime minst mulig? Være jordnær og høste åkeren lik bonden? Skjære inn til beinet uten form for beskrivelse? Gjøre det slik at du skal tenke og lage dine egne indre bilder? Bruke fremmedord eller ord som allerede har forlatt oss? Skal jeg være krevende og vanskelig og løfte deg en sfære høyere? Bruke maksimalisme og fôre deg med teskje? Send en hær av metafor inn til rav eller gelatin av din hjerne? Skal jeg tilføre rytme som en dreven trommis? Eller skal jeg marsjere som en trommemaskin? Skal jeg overraske og bruke vendinger? Sjokkere med bluferdige og tabubelagte ord? Skape skandale ved å være kontroversiell? Skal jeg få deg til å hvile på min mentale helse? Eller skal jeg være tilregnelig og kjedelig? Ville gjerne gi deg noe ekte. Kanskje jeg rett og slett skulle dikte ett ords poesi, for så slippe lammet fra slakteren.